Da skal vi se på dette eksempelet her. Vi skal regne sammen disse 3 leddene, og for å gjøre det, så må vi først starte med å finne fellesnevner. Det du må starte med, det er å se på nevneren i alle 3 ledd, og så må du tenke på hva som er fellesnevner her. Stopp gjerne videoen og tenk deg om. Da har du sikkert kommet fram til at fellesnevner her er 6y, så da er det bare å sette opp uttrykket på ny. Nå jukser jeg litt. Sånn. Som vi kom fram til, så var fellesnevner 6y. Her har vi y, og for å få 6y så må vi gange med 6 opp og nede. Her har vi 3, og for å få 6y så må vi gange med 2y opp og nede. Her har vi 2y, og for å få 6y så må vi gange med 3 opp og nede. Det vi gjør videre nå, det er å sette parentes rundt dette uttrykket her, og dette uttrykket her. Og det er fordi 6-tallet her skal ganges inn både her, og 3-tallet skal ganges inn i parentesen på denne måten her. Det vi får her, det er 6 ganger y, altså 6y. Minusen tar vi videre. 2 ganger 6, det er 12. Under brøkstreken har vi nå y ganger 6, altså 6y. Minus, her får vi 1 ganger 2y. 2y og delt på 6y. Minus, her får vi 3 ganger 2 som er 6. Og 3 ganger y som er altså minus. Den minusen tar vi med oss. Minus 3y delt på 6y. Nå ser vi at vi har fått fellesnevner, og det betyr at vi kan sette alt opp på samme brøkstrek. Da får vi altså 6y minus 12 minus 2y. Så her må vi passe oss litt, for dette minustegnet her, det gjelder på begge de tallene som er oppe her. Så hvis vi setter en parentes her, så får vi altså minus den minusen her, minus 6. Men så må vi tenke, minus og minus, det blir pluss. Minus og minus, det blir pluss. Altså pluss 3y. Alt dette på felles brøkstrek delt på 6y. Nå begynner vi å nærme oss slutten. Nå må vi regne sammen ledd av samme type, så vi samler y-ene våre. 6y minus 2y pluss 3y minus 12 og minus 6, minus 12 minus 6, tallene våre til slutt. Delt på 6y. 6y minus 2y, det er 4y, pluss 3y, det er 7y. Minus 12 minus 6, det er minus 18. Og så har vi delt på 6y. Og det er svaret på denne oppgaven.